Håper dere har mye bandasje og sånt. Spring da, Valle, og Jan springer bort. Jeg tror igjen. Oi. Bare to pinner igjen. Hvor dem? Sikkert rett foran her. Kommer en inn i cirkelen med 2-10. Bak en stein. Han ut for cirkelen nå. Hardt skala. Han er død da. Hva er mulig å overleve der? Han er død. En igjen. Han er sikkert bak her. Men passer ruina. Hvis han tar alle oss, da kommer så. Sjekker du inn han? Kan han stå med skuret, tror jeg? Jeg smoker litt. Jeg er sikkert skitredd. Nå må han jo inn. Han smoker der, de. Nei, det er som smoker. Åja. Han smoker skure. Hvem var det? Han er her, ja. 140. Ja. Det var jo greit det der, hæ? Ja. Kom igjen der vi var i stedet inne, over på toppen. Spring 115 for oss. Markør. Nice. Åh, shit, han er på meg. Her, en på meg, en på meg! Han springer opp igjen. En her på meg. Den bak oss, jeg tror jeg. Ja. Fy. Jeg tror han revive her. Prøv å flank høyre til den, så ser du han. Lenge nord. Jeg har en som skyter til meg her. Han har bare ett skudd igjen. Jeg snakker. Jeg har noe, jeg har en vektor, så jeg berger og sånn, men... Tror du jeg kan revive deg, Runar? Nei, da springer bare bak steinen der. De er rett på øversiden av meg her. Det er to der, en bak meg, og så det er oss. Hvorfor da? Busten skal komme deg hit. Jeg springer, Tulle. Nå på en her. Hvor hen? Jeg ser ikke noen. Nei, jeg tror han er andre alene når jeg kommer der oppe med deg. Men det er to igjen. To igjen? Ja, det er de med her. Sparten og jeg skulle ta den. Nå er det veien, kompisen. Hvor er han? Røyken. Ah, nice, nice. Oi, sånn. Her er kjøttsøppet. Vi må passe rygg. Kim. Åh, katt er du inne? Katt er du inne?
Jeg får ingen kjent. Gi granat opp hvis du har. Ja, jeg var fri. Ja. Jeg var oppe i det bygget her. Jeg tror det. De er borte med steinene. Så er det noen i huset? Det er vel en bak her i huset. Mm. Ja, men de der folkene på høyre... Der kommer han. Han kommer opp. Hopp inn. Jesus. Nei, men min hjerte da. Nice. Bra. Du bruker snipe. Du, det er bare to igjen. Han er til venstre oppe. Han er til venstre oppe. Nice. Oh. Nice. En igjen. Der siste, der siste. Sniperen, sniperen. Han er bak stein i midten her. Ah, bra. Nice. Kjempebra, Kim. Saks, kills, kiss. Steak. La meg få potet i. Nye runer, det der. Det er ut.